Hei, velkommen. Jeg er her igjen i dag med en flott video av Ors Guri Lokken Jaman. Mine kjære følgere, skuespillerinnen Ors Guri Lokken Jaman er på agendaen igjen. Ors Guril går gjennom en overraskelsesprosess i snøen som skuespiller. Ors Guril, hvis popularitet har økt de siste årene og har fått en stor fanskare i utlandet, har nylig dukket opp i actionserien kalt Sipahi. Ors Guril, som valgte et TV-prosjekt igjen i 2020, 2 år etter den kortvarige romantiske komedieserien MR, Wrong, kunne ikke finne det hun lette etter i Sipahi-serien. Ors Gurils nye prosjekt, som dukket opp for første gang i en actionserie, ble satt stor pris på av fansen til den berømte skuespillerinnen. På grunn av de dårlige rangeringene til serien begynte imidlertid prosjektet å bli kansellert i 8 episoder. Kaan Gildrim Ors Guril og Kerem Alisik deltok i rollebesetningen til serien. Ors Gurils retur til skjermene etter en lang pause var ikke som hun forventet, men nylig har en gammel serie hatt stor suksess. I 2017 oppnådde Fullmåneserien, med Ors Guril Lokken Jaman i hovedrollene og som påvirket publikum dypt, betydelig suksess i utlandet, og Fullmåneserien vakte større oppmerksomhet i utlandet. Fullmåneserien, som ble markedsført som bittersøt, oppnådde stor suksess i sektoren. Kilder fra Fullmåneserien hevder at internasjonalt salg av serien har nådd 70 land, og dette er en stor suksess. Den store suksessen til den romantiske komedieserien Full Moon gjorde at Ors Guril ble anerkjent av et bredere publikum. Det faktum at skuespilleren ikke har vært i stand til å oppnå svært vellykkede resultater i TV-prosjekter den siste tiden, unnslipper imidlertid ikke oppmerksomheten. Etter Olløye-serien klarte den berømte skuespilleren å gå tilbake til TV-skjermen med den storslåtte duoen MR, Falls og Sipahi-serien. Ors Guril, som gjorde seg bemerket i den digitale serien kalt Dreams and Lives, fremstår som et av de mest nysgjerrige navnene på hva hun skal gjøre i den nye sesongen. Vi vil presentere deg for nye innlegg fra Ors Gurils nye liv og nye prosjekt. Farvel!